Jeg har kalt denne videoen for kommende bøyger, og en bøyg det har jeg pratet på før, det er en sånn kneik jeg må over, som jeg gruer meg litt her, og som er litt sånn grual å komme gjennom. Jeg skal prate om sånne bøyger i livet mitt fremover nå, som jeg vet om, utover sommeren og høsten. Største bøygen, det er denne hjertekontrollen jeg skal på. Jeg skal på hjertekontroll på sykehuset og ta ultralyd til hjertet antageligvis. Jeg venter på innkalling om det når som helst, men jeg har ikke fått noe enda. Jeg skulle egentlig inn i uke 24, og det er uka vi er i nå. Men det har altså vært utsatt på grunn av legemangel. Så den kontrollen, den gruer meg til. Gruer meg både til selve kontrollen, og så gruer meg til å få parkert rundt sykehuset Bjøvik. For der er det støtt mye trafikk og mye hardt press da, på parkeringsplassa på dagtid. Så jeg er spent på hvordan blir det for parkert, i hvert fall med parkere på Rema, og gå bort på sykehuset. Jeg er i hvert fall reise, så jeg har veldig god tid da. Så jeg skal kjøre, så jeg er borte i området der en halvtime før jeg har time, det er bestemt meg før. Men jeg vet altså ikke når jeg får timen an da. Så det er noe jeg... veldig spent på hvordan det blir, og de finner ut på den kontrollen. Føler meg i god form, men legen har liksom hatt liksom bange anelser om at det kan være noe gærlig da, så jeg har liksom litt sånn frykt for at det kan være noe som ikke jeg føler på og vet om. Så det er den ene bøygen som jeg ikke vet når det blir, men antageligvis i løpet av juli, kanskje august. Neste bøyg, det er 5. august, da skal jeg PU-kontrollen av bilen min. Der vet jeg at jeg får mangel på kanaler på rusta der, og det har jeg pratet på i tidligere videoer. Så det er en liten avtale på at jeg har fått en kar til å fikse en rusta når den EU-kontrollen hun har gjort. Og så er jeg spent på at det blir for noe mer som blir påpekt her da. Om jeg får noen flere mangler, så det blir mer å gjøre enn bare rusta. Det blir spennende, det er sånn hjerte, sånn nervepirrende stund når jeg sitter og venter på bilen min på EU-kontrollen, det tar ikke en time. Og jeg er veldig nervøs, jeg sitter der og venter, nesten som å vente på. Nesten som å sitte på et sykehus og vente på et dødsbudskap fra en nær slektning. Så føles det på samme måte når jeg sitter og venter på dommen på bilen min. Det er 5. august EU-kontroll altså. Så er det også en liten bøyg. Når jeg skal ordne rusta på bilen min, for da må verste ha bilen i 2-3 dager, og da blir jeg biløst om dagen. Og i tillegg så må jeg ordne med skyss både fra verste når jeg har levert bilen, og til verste når jeg skal hente bilen. Jeg håper jeg har noen som kan kjøre og hente meg. Har en person jeg har tenkt å spørre, så får vi se om den personen kan hjelpe meg. Hvis ikke, så må jeg i verste fall ta drosje. Helst om jeg finner noen andre som kan kjøre, som jeg kjenner i nærheten da. Og så blir jeg altså uten bil i 2-3 dager, og da må jeg... Da vet jeg at jeg ikke kommer på butikk og sånn de dager. Så det er også en bøyg for meg da, at jeg blir billøs. Når jeg skal ordne rust da. Så er det muligens, jeg er litt usikker, men muligens det blir en bøyg ut på høsten nå. Når jeg skal legge om til vinterdekk. For han som bruker på å skifte dekk åt meg har gjort det i mange år. Han har vært syk. Og jeg vet ikke hvordan formen hans blir fremover. Og i verste fall så må jeg finne noen andre til å legge om dekk for meg når jeg skal over til vinterdekk. Og da må jeg enten spørre en kamerat, eller så må jeg stå i kø på sånn dekkverste da. For å få lagt om jeg helst slipper å stå i kø, for jeg vet det er veldig mye trafikk på sånn dekkverste når det nærmer seg jordskift på høsten. Så det er noe jeg gruer meg til, som å stå i kø og vente på jordskift. Så jeg håper enten at han som gjør det til vanlig blir bra, eller så håper jeg at jeg kan få en kamerat til å fikse det. Men det er også en bøyg jeg tenker litt på. Det er sånn som kommer over meg når jeg vakner om morgenen. Så kommer den tanken i hugget mitt. Hva med jordskift til høsten? Det er egentlig en bagatell. Folk flest ser på det som en bagatell, men for meg så er det en bøyg, som jeg kaller det. For jeg har liksom hatt rutine i mange år på at det er en fast person som legger om dekk for meg
Og så må oppbevare dekka mine hele året. Så det har vært en stor fordel å ha. Og så har han vært syk, og da vet ikke jeg hvordan det går med han fremover. Så det er en del bøyger fremover, men det er en stund mellom hver bøyg da, forhåpentligvis. Og jeg prøver ikke å tenke før mye på det. Men det har veldig lett for å dukke opp i øynene mitt, spesielt når jeg vakner om morgenen. Og ligger og venter på at jeg skal orke å stå opp, så kommer de tankene over meg. Det skal jo egentlig være slik at når du har søvet i en natt, så skal hugget ditt være nullstilt. Og da skal alle vonde tanker i for dagen før være borte. Men for meg er det omvendt. Jeg har gode tanker når jeg legger meg om kvelden. Men så kan jeg ha litt sånn bekymrede tanker når jeg vakner om morgenen. Her på aftan da, så jeg er litt motsatt av alle andre der. At jeg får bekymringer når jeg vakner. Mens andre blir kvitt bekymringer når de vakner. Så der er jeg også litt rart skrudd sammen da. Men da har jeg pratet litt om mine bøyger fremover. Ja, det har jeg gjort. Jeg får bare håpe det går bra med alt sammen.